president. Utdanning en av de viktigste satsningene i utviklingspolitikken for fattigdomsbekjempelse, for varig vekst og for jenters frihet. For regjeringen Solberg var dette et av de viktigste satsningsområdene. På statsråd Anne Beate Tvinnerheims vakt har dette området systematisk blitt nedprioritert, både i fremlegg til årets statsbudsjett og i budsjettforhandlinger med SV. I neste års budsjett foreslår regjeringen nok en gang å kutte i bevilgningene til utdanning med hele 270 millioner kroner. Hvordan forsvarer statsråden dette? Statsråd Anne Beate Tvinnerheim, vær så god. Verden i endring. Den ser allerede vesentlig annerledes ut enn under regjeringen Solberg. Stadig flere foreldre i utviklingsland har ikke mulighet til å dekke barns mest basale behov, nemlig mat i magen. Regjeringen har derfor styrket støtta til mat i bistanden i fjor, og har foreslått mer enn 1,6 milliarder kroner til matsikkerhet, fisk og landbruk neste år. Klimaendringene truer klodens livsgrunnlag. Derfor annonserte statsministeren i Glasgow i fjor at klimafinansieringen skal dobles fram mot 2026, og i årets budsjett foreslår vi å øke støtten til klima med 150 millioner kroner. Kvinner og jenters rettigheter står i fare verden over, og denne regjeringen velger å prioritere likestilling samt seksuell og reproduktive helse og rettigheter. Russlands angrepskrig har skapt enorme behov i Ukraina som vi må bidra til å dekke. Vi må støtte flyktninger, fordrevne og vertssamfunn. Og det ingen overdrivelse å si at alle utfordringene vi står overfor betyr at det behov for å prioritere. Utdanning en grunnleggende rettighet og sentralt for å nå alle bærekraftsmålene. Men det i beste fall unyansert når representanten Schou hevder at utdanning har blitt systematisk nedprioritert av denne regjeringen. Representanten har blant annet tidligere vært opptatt av GPE, som en av mange mottakere for norsk utdanningsbistand. Og i forrige avtaleperiode under forrige regjering lå årlige utbetalinger til GPE i snitt på 408 millioner kroner. For den nye avtaleperioden vil de årlige utbetalingene i snitt være 370 millioner kroner. Ja, det en reduksjon, men en rasering, det det ikke. Antall personer på flukt høyere enn noen gang, og utdanningsfondet Education Cannot Wait jobber for å gi barn i krise- og konfliktsituasjoner skolegang. Vi ønsker å opprettholde støtten til fondet på et høyt nivå. Jeg har påtatt meg rollen som medleder for Education Cannot Wait sin påfyllingskonferanse for å mobilisere støtte til fondet. Utdanning, og særlig utdanning i krise og konflikt, var prioritert da jeg deltok på FNs generalforsamling i september. Gitt behovet for å styrke jenter og kvinners seksuelle og reproduktive rettigheter, foreslår regjeringen å videreføre økningen i støtten til seksualitetsundervisning, og gjennom satsingen på skolemat vil regjeringen bidra til at flere kommer på skolen og til lære mer. Og utdanning vil prioriteres i støtten til Ukraina og i støtten til flyktninger, fordrevne og vertssamfunn. Norge bidrar betydelig til global utdanning. Det skal vi fortsette å gjøre, både gjennom våre finansielle bidrag og gjennom det normative arbeidet og dialogen på utdanningsfeltet. Schou. Ja, og takk for svaret så langt. En fersk rapport fra Flyktninghjelpen, FNs høykommissær for flyktninger og FNs barnefond viser til at 236 millioner barn ikke har tilgang på utdannelse globalt i dag. På hvilken måte mener statsråden at Norge skal bidra til å bekjempe denne utdanningskrisen? Statsråd Tvinnerheim. Jeg deler representantens dype bekymring for utviklingen på utdanningsnivået. Indikatorene går i feil retning, og særlig pandemien har medført store tilbakeslag også på utdanningsfeltet. Derfor det fortsatt et viktig og stort område i norsk utviklingsbistand. Samtidig så tror jeg at med stadig større og sammensatte kriser må vi også bruke bistanden enda smartere. Og der vil jeg lede oppmerksomheten mot at
støtte til global utdanning ikke bare finansieres over den såkalte utdanningsposten i statsbudsjettet, men også under en rekke andre tematikker. Og jeg er stolt over at vi inkluderer utdanningsperspektivet på områder som for eksempel matsikkerhet, helse og næringsliv, hvor også utdanning er en komponent. Schou. Jeg takker for svaret. Vi vet fra forrige runde med kutt at våre samarbeidspartnere, altså Norge, på dette området, og spesielt de hadde reaksjon på dette, spesielt fra multilaterale organisasjoner som Global Partnership for Education, UNICEF og andre. Så har regjeringen, spørsmålet mitt er jo mer nå om regjeringen har mottatt nye reaksjoner fra våre partnere på utdanningsområdet etter at vi nok en gang har fått et kutt i Norges bevilgninger. Statsråd Tvinnereim. Jeg gjentar at støtten til global utdanning fortsatt ligger på et meget høyt nivå fra norsk side. Når det gjelder spørsmålet om vi har mottatt reaksjoner, så vil jeg snarere si at vi har mottatt bekymringer i blant annet generalforsamlingen i FN, hvor jeg deltok på i en rekke diskusjoner, hvor de viser til disse indikatorene på utdanning som går i feil retning. Men samtidig så kan jo Norge slå fast at vi fortsatt er en betydelig bidragsyter og til stede på arenaene hvor dette diskuteres. Det vises til GPE. Norge var tidligere 6. største giver til global utdanning i 2019. Nå er det sånn at til tross for noen omprioriteringer på budsjettet, så er Norge en betydelig bidragsyter, og når det gjelder støtte til GPE, er vi fortsatt, eller vi ligger an til å bli den 7. største giver i denne påfyllingsperioden. Derfor er norske bidrag til utdanningsstøtte fortsatt betydelige.